Da har vi kommet til fjerde runde i kunstlotteriet vårt. Vi har et trykk av Ole Ertzei som heter Farsund kveld, og det har en verdi på 3500 kroner. Loddene koster 50 kroner. Dere kan vippse til nummer 10 76 71. Dere kan starte å kjøpe lodd nå, og trekningen vil være fjerde søndag i januar.